Ofte så hører vi meteorologene sier at nå skal vi se på været for i morgen og tre dager fremover. Har du makan til tull? Du har hørt om meteorologen som sier nå skal vi se på været for i går og tre dager bakover? Det helt utrolig, og da skjønner kanskje de fleste hvor jeg skal den, nemlig Vidar Theisen. For det var vel egentlig Vidar Theisen som i sin tid ga meteorologene et ansikt, for ikke å si en stemme. Han kom som et friskt pust inn i en ellers lite spennende og monoton værvarslingstjeneste. Og det mentes kaldere vær i hele Sør-Norge og fortsatt kaldt i Nord-Norge. Takk. Og det... Og de fleste husker dette her, ikke sant? Men så må man jo si at han har vært veldig lenge ute av bildet nå, Theisen, bokstavlig talt. Men altså, ved hjelp av Tore på sporet, så fant vi ham på Kanarieøyene. Og Vidar Theisen, her hjemme er det begynt å bli ganske kaldt og sånn, og det er ikke mange gradene ute. Hvordan står til? Har du en fin ferie? Ja, vel. Du, hvordan er været, og hvilken temperatur er det der nede akkurat der du er nå? Ja, det er 37 grader. Ok, takk skal du ha, Theisen, og fortsatt god ferie til deg. Og hyggelig. Takk.